Super. Suppe defineres som en flytende rett som enten kan serveres som forrett eller hovedrett. Det finnes mange måter å lage supper på. Blant de mest tradisjonsrike suppene i Norge finner man betasuppe, kjøttsuppe, fersksuppe, ertesuppe og fiskesuppe. Blant de mest populære utenlandske suppene er tomatsuppe. Supper kokes hovedsakelig av en kraft eller en buljong som basis, og tilsettes smakstilsetninger som grønnsaker, urter, kjøtt, fisk og krydder, alt etter hvilken type suppe man ønsker. Det finnes både varme og kalde supper. Suppene deles inn i to hovedgrupper, klare supper, jevnede supper. I tillegg til disse hovedgruppene har vi en gruppe som kalles nasjonale supper. Dette er supper som har sin opprinnelse i et bestemt land eller et bestemt distrikt. Ut fra produksjonsmetode og råvare deles de to hovedgruppene av supper inn i underkategorier. I Norge er inndelingen slik. Klare supper, bouillon, klaret bouillon, konsumé, Klare supper. supper. Klaret Klaret jevnede jevnet med eller gryn, Jevnede supper, velotésupper, kremsupper, pureesupper, andre pureesupper, brune supper. Nasjonale supper deles ikke inn i underkategorier. Ut fra tilberedningsmåten kunne noen av de nasjonale suppene vært plassert i en av de andre hovedgruppene, mens andre har helt spesielle tilberedningsmåter. Supper serveres både som forrett og og som som hovedmåltid, og kan også serveres som dessert. Supper som brukes som forrett, er supper med lav metningsverdi. Her bør du være oppmerksom på at gjesten ikke skal forspise seg på suppen, da det skal serveres flere retter. Supper som brukes som hovedrett, kan ha høyere metningsverdi, fordi gjesten skal spise seg mett på den. Eksempler på slike supper er betasuppe, ertesuppe, sodd, bidos og lignende. Dessertsupper kan være både varme og kalde. Eksempler på dessertsupper er morellsuppe, fruktsuppe, rabarbrasuppe og safransuppe. Supper blir som regel garnert med suppegarnityr. Garnityr kan være grønnsaker, posta, sopp, kjøtt, kjøttboller, fisk og skalldyr skåret i forskjellige størrelser og former. Garnityret er prikken over i-en for suppen. Det stimulerer så vel smakssansen som øyet.